Værvennlig besikt med fast bente og nødutgang og midtgang. Fyrer en halv bagasje til skilt med fast sitt bente over 2013. Vi takker så mye for reisefølge, ønsker dere velkommen tilbake ved en samme anledning. For egen sikkerhet skal dere komme ut om vinga propellnummeret når dere forlater flyet. Så har vi sammen og forsøkt så mye søndag og en riktig så god jul. Takk om igjen til. Ja, det var hej.